Mamma står utenfor døra mi og roper. Hun ringer meg fordi jeg ikke lukker opp. Hun tror jeg er død når jeg ikke svarer. Jeg er død, tenker jeg. Mamma kjører meg til skolen. Ring hvis det er noe, sier hun. Mobilene samles inn, sier jeg. Ring allikevel, sier mamma. Du har løst oppgavene fint, sier læreren. Tallene løsner fra papiret, og ordene løsner i hodet, og gråten løsner fra knutene. Moren til Emma ringer hele tiden. Hun ringer i skoletiden, og hun ringer når Emma er på rommet sitt. Hun forteller Emma at hun ikke var et planlagt barn. Moren mener det er noe galt med Emma. Hun er bekymret og overbeskyttende. Hun følger Emma til og fra skolen, men hun følger ikke opp. Hun lager ikke middag. Moren til Emma er oppfarende, nevrotisk og kontrollerende. Faren til Emma er fraværende. Men det er ikke noe galt med Emma, annet enn den omsorgssvikten hun lever i. Emma står opp for seg selv, og jeg heier på Emma. I Åse Ombudstvedt sin nye bok, Ring hvis det er noe, dikt for ungdom, handler om en jente som har det vanskelig. Hun har en mor som har psykiske utfordringer og overfører sine egne problemer over på datteren. Det kan kanskje se ut som det er jenta som har problemene, men etter hvert finner vi ut hvem det egentlig handler om. For heldigvis har hun en våken lærer som er opptatt av hva hun trenger. Og siden boka er skrevet i første person, får vi historien fortalt fra hovedpersonen sin opplevelse og forståelse. Men mye kan også leses mellom linjene. For forfatteren, hun evner å si mye med få ord. Og Ombudstvedt, hun står på ungdommene sin side. Hun har selv jobbet som lærer i mange år, og kan derfor bruke de erfaringene hun har gjort seg i møte med ungdom. Sjangermessig så rommer denne boka her flere lag. Det er en veldig visuell bok som forteller en historie, men de korte tekstene på hver side kan jo også leses hver for seg, og er nesten som et lite kapittel i seg selv. Og det kan kalles dikt. Det kalles også dikt. Men alt henger også sammen til en hel fortelling. Og så er det illustratøren Inga og Sætre som har laget de fine tegningene. De er enkle, men veldig nydelige. Og ord og tegninger, de utfyller hverandre på en måte som gjør historien veldig lett tilgjengelig. For det er ikke noe tvil om at temaet i denne boken her er alvorlig. Der det blir beskrevet hvordan de som enda ikke er gamle nok til å bestemme helt over sitt eget liv, er prisgitt foreldrene sine. Og utfordringene det fører med seg, når foreldrene ikke utfører den oppgaven på en trygg måte. Men det er en ting som skurrer litt for meg, og som jeg er litt redd kanskje kan ødelegge for mange, som sannsynligvis ville hatt stor glede av å lese boka. Og det er at boka er kategorisert som dikt. Det fører dessverre ofte til at mange ungdommer styrer unna. Men for det her, ja, det her kunne også vært kalt en kortroman, eller kanskje til og med en slags tegneserie. Jeg tror det her er en strålende bok, også for dem som vanligvis ikke leser så mye, og kanskje også dem som aldri i det hele tatt har klart å komme seg gjennom en hel bok, kan få en mestringsopplevelse her. Du får en sterk og god fortelling, fortalt med få ord, på sider med masse luft, og nydelige illustrasjoner.